oppføre deg sånn, så jeg ikke sikkert du får være med på flere turer. Ok. Prøv. Og så enkelt var det. Nå vi på vei til... Hvor vi på vei til å gå, ja? Fredrikstad! Saltnes, tror jeg det. Saltnes! Og der skal vi møte familien til Johanna! Og så får vi se hva som skjer derfra, fordi... Jeg må kanskje på jobb i kveld, og det betyr at det ikke blir fylt av sånn som jeg egentlig har planlagt, for det har vært den eneste frihelgen jeg har hatt på lenge. Da blir det ikke aldri. Men det er i hvert fall fint vær akkurat det jeg bestilte. Så får vi se hvordan det var det. Nå vi altså rett ved Saltnes. Vi 10 minutter unna der vi skal være, og det ser vi frem til morgensfullene. Og det fint vær, så jeg ikke på å sitte i bilen hele dagen. Johanna, hun helt enig. Ja! Supertagget! Supertagget, det litt digg iblant. Folk enige. Nå har vi hatt en kjempefin tur i Saltnes. Vi har vært her fra lørdag til søndag. Kjempekoselig. Jeg møtte familien, mor og faren, nei. Faren og kjæresten til Johanna. Og vennene deres. Kjæresten til Johanna. Vi har i hvert fall møtt faren til Johanna og kjæresten til faren til Johanna. Og vennene deres. Så nå skal vi en liten tur innom Strømstad. Fordi vi jo en halvtime unna, da kan vi like helst ikke innom. Egentlig så burde jeg stoppe her, for jeg trenger nytt CD-spiller, nei, ny musikkspiller med Bluetooth til den lille bilen, for det har jeg ikke. Først skal jeg på yoga, så jeg får våkne opp, for jeg kjempetrøtt. Og Johanna er kjempevåken, selvfølgelig. Ja. Og når Johanna våken, hva skjer da? Da får ingen andre sove. Du har én ting. Sånn blir det ikke. Da det ett år siden jeg møtte Johanna i dag, og nå vi tilbake i Sverige. Det var veldig passende. Ha det! På enkelte punkter så Sverige helt innenfor, ikke sant? Kjøttstykker. Jeg ser på deg som en kjøttstykker, ja. Kan det være lettere med svenske kjøttstykker, så da ble det sånn. Jeg har fått 3 stykker for 25 kroner. Rett billig. Da er det 3 sånne. 105 kroner i Norge. Og 75 kroner i Sverige. Da kan vi kanskje ta med en Jarlsberg, da. Da har vi gått på taco, i hvert fall. Fungerer. Ja, Anna. Jeg er sulten. Takk. Sånn skal jeg kjekt å ha. Det sånne der som... Hvor det kan man, ja? Den? Ja, nei. Det helt... Din sol, din himmel, dine engler.
hele dag, og da har det gått 5000 grader. Det er kanskje sant. Hva skal du på, vet du? Ja, det er kanskje sant. Prova. Ja, prova. Hva kul, da. Det er klige. Altså, det står som en akkurat. Ja. Den skal du kjøpe. Den skal. Garanterer. Planen min i dag var at vi skulle dra til Strømstad og titte hit og kjøpe mat og hopp. Men så skulle vi bare innom Svinesund først, og så skulle vi innom Nordby først, og nå er klokka sikkert 7. Nei, det 5. Ja, det går fortsatt. Det ikke så langt derfra. Da tar vi Fantu. Og tøy, det jeg ikke så glad i å handle. Jeg har fått nye caps. Kjempebra, kjempefornøyd. Jeg skal vise deg noe etterpå. Ja, jeg handlet. Jeg kan kanskje vise nå, når jeg likevel sitter her og venter. Sjekk de farger. Jeg har en shorts som jeg bruker hele tiden nå, utsiden i fjor sommer. Og den ser sånn ut. Men det her er ikke shortsen. Dette her er en matchende jakke. Sånn vindjakke. Som jeg kanskje skal bruke i blant. Fordi den er på sin egen måte så er den litt kul. På en annen måte så er den ikke kul. Jeg tror det kommer veldig an på personligheten og dagsformen i forhold til hvor jeg gidder å bruke den. Jeg sa, perfekt for alle occasions til kun den rette pris av 400 kroner. Fett på hytta og overalt. Om du er tjej eller gay. Eller om du bare vil ha kul. Kanskje jeg skal ha en sånn? Sko. Neste halvtime handler om sko. Enda mer sko. Det er litt skoene her du leter etter. Og enda mer sko. Jeg har i hvert fall stjålet en sko. Det er den skoen som holder til den, vet du. Eller den hører til en av de her. Jeg sa jo at det er innspilling til Pornhub, sa jeg ikke? Ja. Bra. Cut. Check. And that's for today, folks. Leave a comment in the comic section. Ting-ting! Da kom vi oss til slutt. Batteriet gikk tomt. Så nå er vi på vei hjem, og nå har vi 5 minutter unna hjemme, cirka. Johanna har i mellomtiden testet nye headsetet sitt. Det var helt ok, men det var ikke så bra å prate i, men hører ikke så bra. Men det gjorde du ikke med telefonen på høytaler, eller? Da var det noe galt med den der. Jeg har kjøpt en ny sånn. Og nå, start hjemme. Og da skal vi grille, vi har kjøpt masse kjøtt. Og vi har egentlig ikke spist det særlig i dag heller. Vi kjøpt kjempegod frokost, rundstykker og egg og bacon og litt sånn forskjellig. Da vi var borte på besøk. Men etter det så har vi akkurat for en halvtime siden, time siden, spist en bit spare hver. Og det var much appreciated. Så nå skal vi hjem og grille. Og da blir det sånn det gikk kyringsspill, eller grillspill. Gud, masse bid i... Kjennende sås og ris, kanskje? Godt. Godt skal det i hvert fall bli. Da har vi kommet hjem. Og så tror jeg, hvis jeg regner sånn cirka i hva jeg har brukt, så tror jeg det er rundt sånn 6000 kroner. Og det er sånn cirka det her du får for 6000 kroner. No Explode. Kjempegod pre-workout. Jeg testet en ny smak i dag. Og det er Green Apple. Jeg håper den er bra. Så har jeg BCA i Strawberry Lime. Samme som jeg bruker også bruttik i pre-workout fra North Nutrition. Kjempegod. Og så har jeg hørt at Ice Tea er kjempegod. Også i BCA North Nutrition. Og den skal jeg prøve nå. Ikke i dag, men den skal jeg prøve. Så har jeg kjøpt meg sånne her. Sånn at du holder bedre grep når du trener. Tester ut. Og jeg fikk selvfølgelig et par shakere. Ja, den var kjempefin. Den var mye dyrere enn jeg hadde visst når jeg spurte om å få den. Og det gjorde jeg. Da fikk jeg en ny shaker. Fikk jeg en sånn shaker. Caps som antageligvis ikke passer til noen anledning. Så har jeg kjøpt de to morosjøren. Kjøpte den capsen her som passer til alle anledninger. Jævlig sexy. T-skjorte. Fra Blunt & Pool. En sånn flamingo fugletørste som passer til... Jeg vet ikke, jeg tenker kanskje lav og terrasse en annen kveld, når det først skal være sommer og man kan ut og drikke. Veldig skeptisk. Men greia er at den kommer til å passe
en jævlig kule badeshortsen min, som jeg kjøpte ikke en, men to av i fjor, fordi if it just works, stick with it. Du trenger ikke drippa. Så kjøpte jeg en ny Fila t-skjorte, fordi at det andre har jeg tydeligvis vasket sammen med joggesko, som viser seg at det ikke en kjempegod idé, for det kan bli litt hullete. Ja, det ble det. Så kjøpte jeg noe annet, som jeg litt skeptisk på. Eller ikke skeptisk, jeg spent. Fordi en kompis og kollega av meg, Tom Erik, han driver og tar sånne dråper med hempolje, og sier at dette her er kjempebra. Så jeg er ikke helt sikker på hva som gjør så det er veldig bra, men jeg skal prøve det. Han i butikken sa at det var, hvis du tar et par dråper, cirka 9 dråper. Han her, så sover du godt. Og så har du masse andre helsevinger. Tom Erik, han mener at det blant annet hjelper mot leddgikk. 400 kroner tror jeg det var, for en sånn liten sånn dråpe-greie. Skal vi se hvor stor den her er. Det, jeg gjetter på at dette er ganske dyre 400 kroner, da, faktisk sånn. Dyre dråper. Dyre dråper, ja. For den er så stor. Så den skal jeg prøve før jeg legger meg i dag. Og da håper jeg får sove kjempegodt. Og så har jeg fått nytt kjøleskap. Og det har jeg klart å fylle av allerede nå. Så nå har jeg da svin indrefilet. Kjempegodt. Dritbillig, sa jeg. Den her, den tinte på veien hjem, så den blir spist veldig snart. Johanna har jo handlet masse. Hun fant ganske mye fint faktisk inne på helsekostbolaget og Better Bodies. Sjekk her da. Ny tights. Jævlig kul, fin Freddy bukse, som sitter ordentlig i rumpa. Det er den eneste måten å forklare hvordan de buksene her er for gutter. Den buksa som sitter dritbra i rumpa, spør seg at mer eller mindre alle damer får en... Se en annen vei. Fine topper, blå og rosa. To drikkule shortser fra Butter Bodies, hvit og Army. Rosa kule sko som passer til alt, svarte kule sko som passer til alt. Nytt headset, Bluetooth, trådløst, jettekult. Den snodde Johanna fra helsekostbolaget. Nei, vi fikk den fordi vi er så jævlig ordentlig. To sånne BCA, samme som jeg kjøpte. E Strawberry Lime og Ice Tea. Og så to for en av Gainer. Så nå skal Johanna bli jettestor og sterk. Og så... Det her måtte tines over veien hjem. Så nå blir det grillspyd på grill. Miks alt for lenge. Dette blir så innmari bra. De er veldig spent på hvordan det blir. De skal legge opp på slutten. Om de blir like gode som i går, så blir jeg fornøyd, for da skal jeg absolutt gjøre det flere ganger. Må jeg kjappe meg og sende noen fakturer. Så håper jeg rekker det før maten er klar, så ikke jeg brenner maten, noe jeg har klart før. Da avslutter kvelden. Det har vært en kjempekoselig dag ute i Saltnes. Eller hva? Ja, det var det.